ikke hunder. Ja, det er ikke hunder. Ha! Der! Ja, der ja. Ja. Ja, man har begynt å komme seg litt i stedet. Både ut underlag til hundene. Men det er ganske uggent vær. Mye vind og pissregn. Det var fint vær helt til jeg kom opp i fjellet. Da slo han over på mye vind og regn. Vi ser hvordan det utvikler seg utover dagen. Jeg skal ta nå og smelte av vann, få meg litt kaffe. Og gi hundene litt vann også. De er vel tørste etter å ha jobbet med tilke. Ja, nå blir det kaffe. Det skal bli bra. Jeg gleder meg til kaffe. Ordentlig kaffetørst. Så det rører rundt meg i bugen. Til det smørbukk til det her drittværet. Jeg har ikke tatt ut noen fiskebruk ennå. Jeg vet ikke om jeg er her eller gå. Jeg håper de gir seg litt i dag. Det er jo bare verre og verre med været. Men det jeg ofte har. Drittvær første dagen jeg går om vinteren inn på tur. Det er en standard prosedyre. Jeg skal ikke klage. Jeg har det godt og varmt her. Jeg regulerer med primusen hvis man vil ha litt mer luft for å varme. Jeg har litt litt inn i teltet.
Ja, nu blir det finsk varmrøkt bacon til middag. Begynner å bli sulten. Hva klokka er? Hun er 7:30. Har ikke spist middag. Slitt med så mye andre ting. Det er ikke blitt noe særlig bedring i været. Det begynner ennå. Av og til kommer det pissregn. Sånn, der tror jeg det må være sånn passe ferdig. Jeg har glemt å ta med bestikk. Så jeg får bare bruke knivene. Feltkniven. Sikkert bra. Ta meg litt melk, tror jeg. Og litt melk. Så det er lett å holde melka kald og god. Skylaget fortynnes og avslører stjernehimmelen bak. Stjernebildene tennes. Det lyse båndet fra Melkeveien strekkes over teltet. Et slør av nordlys blafrer først over Steinvassfjellet. Så sluker den grønne himmeldansen det bleke lyset fra galaksen. En rypesteg høres ved første lysning i øst. Flere kommer til på alle sider av teltet. Når stjernene blekner helt bort, toner også rypeorkestret ut. Ja, god morgen, hund. God morgen, god morgen. Ja, sitt der, sitt. Skal vi ut og pisse? Nei, sitt! Sitt! Ja, kan du gå ut og pisse? Ja, fin dag i dag, hund, ja. Ja, fint å komme ut og pisse. Ja, fint. Ikke hoppe. Ikke komme ut og pisse.
Skal vi bare gå inn og spise og få oss kaffe? Ja, kan vi gå inn? Ja. Bare en liten pissetur nå. Man tar lengre tur ut i dag, i morgen. Eller senere i dag, mener jeg. Da blir det lengre tur ut. Ja, det er bare en liten pissetur. Ja, bare en liten pissetur nå. Nei, kom her. Maja, kom her. Ja, frokost i dag, det blir brødskive med Jarlsbergost og paprika. Det synes jeg er godt og sunt. Ja, så man må jo skjenke seg kaffe. Det er jo viktig. Nytrukket kaffe. Det var deilig å oppleve i morges at den jævla vinen hadde sluttet. Nå er det helt vindstille. Fantastisk fint. Men i går kveld blåste det så mye at jeg vurderte å la meg putte sovero i øret. Jeg har alltid med meg sovero hvis det blir en jævlig vindramme, så er det vanskelig å få sove. Men det var nok ikke storm. Jeg opplevde mye verre vind enn det var i går. Så det gikk nå bra å sove uten noe stapp i øret. Den eneste lyden jeg hører ute nå, det er også en lyd som ikke skal være der. Det er elva som suser. Jeg har jo vært i det området her mange ganger. Og det skal ikke være lyd i elva. Så det er en merkelig vinter nå i 2025. Elven går åpen. Og den går stor og ut i vannet. Og jeg er litt redd at med utløpsosen der så tror jeg isen er veldig svekket. Og Maja har jeg satt fast i kjettingen Påle i teltet. Det gjør jeg ikke vanligvis. Men hun er sånn som kan finne på å vandre litt rundt teltet om kvelden og natta. Så jeg tok ikke sjansen på at hun skulle begynne å base seg ned mot utløpsosen. Så hun har jeg festet i kjetting. Sånn som man må gjøre på fjellet. Man må tenke på hvilke farer som kan oppstå og handle i forkant. Det kan være for sent å handle i etterkant i mange situasjoner. Man tenker før situasjoner kan oppstå. En sikkerhetsregel jeg har lært meg til mye erfaring. Sitt der. Ja, dere skal gå og være i teltet. Ja, far skal gå og sjekke snikene. Ja, sitte der. Være i teltet. Oi, det er fint ute nå. Helt fantastisk. Det er sola kommet opp over fjellene også. Akkurat stegen opp. Her må det bli en fin dag. Du skjønner, Anja.
fisk på meg her. For å stå fast i holdet. Helvete, skal jeg få tak i den her? Satan, fin ørret. Dæven ta. Ørret. Dæven ta. Ja, kom her. Ja, Ranja søker. Kjør på, Ranja. Hør på. Ja. Jeg tar en jakttur med Ronja og Maja. Nattefrosten har gjort den våte snøen om til betong. Derfor går jeg på fota og lar skiene stå igjen ved teltet. Hør på. Ja. Lyden av skoene mot den frosne snøen bærer langt og skarpt. Rypa som Ronja har stand på letter lenge før jeg kommer på skytehold. I dag er det vanskelig å snike seg nært inn på rypen. Titt! Ja, kom an! Ja, Ranja søker. Gå bak meg igjen. Titt! Maja, her! Kom her, Maja!
også faen meg fisk på. Snøret frosser fast her. Den er ikke helt liten, den her heller. Nydelig. Nydelig ørret. Det var artig. Det var artig. Slukt makken godt, ja. Fram med tang. Ja, der fikk vi operert den ut. Det var ikke verst. Blir det koteletter til kvelds. Det blir bra. Bare spis brødskive da, det er greit å spise noe annet. Men kaffe, det tar vi nå da. Kotelettene han steker nå i litt baconfett. Det er god sak. Ja, da blir det mat på hunden. Det blir fint det. Ja. Fint å få dere mat, endelig. Det blir bra.
Ja, klokka 6 så ble jeg vekt av rypeorkestret som begynte å morgenkakle her. Sto jeg opp i 6:30. Jeg har bare vært ute, inne her og slappet av. Etter værmeldingen så skulle det ha snødd i natt, og om det jeg håpet på. Det blir litt mindre skarp føre. Og det var litt nedbør i tiden jeg stod opp, men dessverre så var det regn. Det ikke kommet noe snø. Planen er at jeg skal fære ned senere i dag. Det kan bli tøft med pulken på sånn skarp føre. Men i overbakken så tror jeg bare må gå på fota med pulken. Det er livsfarlig å sette utfor. Så jeg håper jeg får litt sånn oppholdsvær når jeg fer ut og prøver å fiske litt på isen. Se om jeg har fått noe på ståsnøret. Det hadde jo vært artig å få seg et par fisker til. Det er en jævla fin fisk jeg har fått her. Jeg ikke klage på det. Vi slukt noe jævlig regner jeg med. Hva er det han bruker å gjøre her? Der, endelig fikk vi han ut.